Eska-teknologi er utviklet i Norge. Eska tiltrekker seg fisk på etterliggende lokkelys i havet. Det stimulerer fiskens jakt- og biteinstinkt. Eska gjør din favorittsløk enda mer effektiv. Breiflabben har brukt eska i tusener av år. Og det ser ut til å virke perfekt. I millioner av år har dyr i havet utviklet naturlig lysorgan og lokkelys for å skaffe seg mat, finne hverandre og formere seg. De vanligste er krill og blekksprut, som har flere lysorgan på kroppen. Krill og blekksprut er igjen hovedføde for mange fiskeslag. Derfor blir all fisk tiltrukket av eska lokkelys. De tror det er mat. Eska-teknologien kopierer naturens geniale lokkelys, som naturen har brukt millioner av år på å utvikle. Vi vet at statisk lys ikke virker optimalt for fiske, og det er derfor eska er designet med lys som blinker og fader opp og ned for optimal effekt. Eska er det eneste produktet på markedet som kopierer det riktige og ekte lyset i havet. Eska lokkelys tiltrekker seg ikke bare fisk til sluken din, men lager også et elektromagnetisk felt som får fisken til å bite, og bite hardere på sluken. Bruk eska sammen med dine favorittsluker. Her er noen få eksempler på hvordan du kan bruke eska. Men det er du som bestemmer hvordan eska skal brukes, og mulighetene er mange. Eska tiltrekker seg mer fisk til sluken din. Bruk gjerne også agn sammen med eska og din favorittfiskeredskap. Noe som har vist seg svært effektivt. Vi vet at det fortsatt heter fiske og ikke fangst, men med eska får du mer fisk. Det er som å helgardere tippekupongen. Eska er miljøvennlig og bruker selvfølgelig ikke batterier. Den aktiveres i saltvann og varer til mange, mange fisketurer. Eska, norsk genistrekk, så du kan ha det mer moro. Les mer på merfisk.no.